FM Korea. Dette følger fire Sitje Solan mellom hester inn mot den siste svingen, åtte Teddy Fox. Tre Alsaker Mikke er på offensiven her nå rundt den siste svingen. Kjærslikke trekker seg litt trykk nå der fremme fra tre Alsaker Mikke til den ledende ni Birkelila. I lederyggen henger sju Klepson fint på. Klepson som har bak seg fem Korea. Inn på oppløpet fart setter sju Klepson. Men det er ni Birkelila, det er tre Alsaker Mikke, sju Klepson. Bakfra så forsøker også nummer to Finnskog Lissi. Men det er nummer tre Alsaker Mikke som har festet seiersgrepet. Kommer til å vinne lett nummer tre Alsaker Mikke. Vidar opp igjen, vinner foran nummer fem Korea, tredje til sju Klepson.